Squid Game, det en vanvittig populær serie på Netflix, så jeg tenkte vi skulle snakke litt mer om den I dag, fra et medisinsk perspektiv. Nærmere bestemt så tenkte jeg at jeg skulle forklare alle de forskjellige dødsscenene I denne serien her. Og en advarsel, denne videoen kommer til å inneholde spoilere og også noe grafisk materiale. Ok, vi begynner rett på. Den aller første store dødsscenen, det jo da denne barneleken med rødt lys, grønt lys, hvor alle deltakerne stilt opp på et stort område, og så blir jo da de som ikke klarer leken, de blir jo da skutt. Hvorfor dør man hvis man blir skutt på? Vel, det kommer jo helt an på hvor på kroppen man blir truffet, hva slags skytevåpen som brukt, hva slags ammunisjon som brukt. Men la oss begynne øverst. Hvis man blir skutt I hodet, så kan jo prosjektilet gå inn I skallen og inn I hjernen og komme ut igjen på den andre siden. Det jo selvfølgelig en stor skade på hjernen, men så finnes det også typer ammunisjon hvor kula går inn I skallen, men I stedet for å gå ut inn på den andre siden, så blir det på en måte kryss-kross inn i skallen, slik at man får da stor skade på hjernen, og det blir en såpass stor skade at det ikke forenlig med liv. Hvis du blir truffet I halsen for eksempel, så vil jo en av de store blodårene som forsyner hjernen med blod kunne bli overrevet, og du vil kunne blø ihjel. Hvis du blir skutt I brystet, så det litt forskjellige ting som kan skje. Altså, hvis kula for eksempel treffer midt I brystet, der hvor hjertet ligger, så kan jo hjertet sprekke. Hjertet kan også stanse, rett og slett på grunn av det sjokket det får når en kule treffer hjertet med stor hastighet og stor kraft. Også hvis du da blir skutt I en hovedpulsåre inn I brysthulen, så kan du blø ihjel. Hvis du derimot blir truffet I en av lungene, bare på den ene siden, og det ikke treffer en stor blodåre, så kan det hende at den lungen kollapser, eller punkterer, som man sier. Det vil nok ikke medføre død, og fordi du har jo en lunge som fortsatt fungerer, og du vil overleve I hvert fall frem til du kommer på et sykehus og får reparert den kollaberte lungen, og kan da overleve. Hvis du derimot blir skutt I begge lungene, slik at begge kollapser, begge punkterer, vel, da klarer du ikke å puste så veldig lenge, og døden vil inntreffe på grunn av det. Å bli skutt I magen antageligvis den verste måten å dø på hvis man blir skutt. Fordi i buken så har man jo forskjellige viktige organer. Leveren, milten, nyrene, tarmene. Og disse kan selvfølgelig bli skadet og blø. Men ofte hvis man blir skutt I magen så vil man ikke miste bevissthet. Og det også sjeldent at man treffer en såpass stor blodåre at du mister mye blod på en gang. Hvis du får stor nok skade på innvollsorganene, så vil du nok blø ut og etter hvert dø, men døden etter å ha blitt skutt I magen nok mer, både mer smertefull og mer langdrygd sammenlignet med om du blir skutt andre steder. Hvis du blir for eksempel skutt I et lår, så kan du faktisk også dø av det. Det går noen store blodårer I lårene, og hvis de blir skadet og man ikke får reparert det, så kan man faktisk miste nok blod der også til at man ikke lenger kan overleve. I den neste scenen så ser vi at denne politimannen tar et kvelertak på en av disse vekterne eller soldatene, og vedkommende dør til slutt. Hvorfor skjer det? Hvorfor dør man hvis man blir kvelt? Vel, det jo hovedsak tre mekanismer som ansvarlige for det. For det første så går det jo noen veldig viktige blodårer opp til hjernen som forsyner hjernen med blod, og disse blodårene passerer jo halsen her. For det andre så har man pusterøret der. Så når man blir kvelt så vil jo da både blodforsyningen til hjernen bli avstengt, slik at hjernen ikke får noe oksygen og får ikke noe blod, og det vil jo da kunne medføre døden. I tillegg så får du også da press på luftrøret her, slik at du heller ikke får pustet, så du får ikke puste oksygen inn I lungene heller. Men I tillegg til det så det en tredje faktor som veldig bidragsytende, og det at man har noe som heter karotisrefleksen. Det en sånn refleks man har I disse blodårene her på halsen. Det sånne reseptorer, sensorer, man har I disse områdene her, og når man får trykk på disse reseptorene, så utløser det en sånn refleks som gjør at man får lavere puls og også lavere blodtrykk. Hos en person som I utgangspunktet blir da kvelt og får avstengt blodforsyning til hjernen og pusten blir avstengt, så vil dette her bidra til at døden inntreffer. Så ser vi I denne scenen her at denne gangsteren som med på det spillet her går løs på en annen stakkars fyr og rett og slett banker han opp og sparker ham hardt mens han ligger nede.
og vedkommende som ligger nede og blir sparket dør. Kan man dø av å bli banket opp? Ja, det kan man faktisk gjøre, og det skjer dessverre også ikke så sjeldent. Hvis man får harde spark mot hodet, så kan man få en alvorlig hjerneblødning, som jo kan skade hjernen og medføre død. Får du spark og slag mot brystkassen, så er det nok litt mer beskyttet, fordi disse viktige organene som vi har inne i brysthulen, hjertet, lungene, de store pulsårene, de er jo beskyttet av dette ribbensburet som er rundt. Så når man får støt og slag mot brystkassa, så blir disse viktige innvollsorganene beskyttet. Men harde spark for eksempel, eller stump vold mot brystkassa, kan også medføre at lungene kollapser, punkterer, som igjen kan gjøre at man ikke lenger kan puste, og det kan da være en dødsårsak. Og så kan det også hende i sjeldne tilfeller at hvis man får et kraftig slag midt i brystet mot brystbenet, hvor hjertet ligger rett bak, så kan det faktisk utløse en hjertestans hos enkelte, og det kan også medføre dødsfall. Og så er det også sånn at kraftige slag og spark mot for eksempel magen vil jo skade de store, viktige organene i kroppen. Leveren, milten, nyrene, dette her er blodrike organer, det er mye blod i disse organene, og hvis de sprekker som følge av slag og spark, så kan man få store indre blødninger, og det kan også føre til døden dersom man ikke får rask behandling på et sykehus. I to av spillene i Squid Game så dør deltakerne fordi de faller fra en stor høyde. I det ene tilfellet så er det i denne tautrekningskampen, og de som da taper, de faller fra en stor høyde og ned på et hardt gulv. Og så har man da denne leken her hvor man skal gå på dette glassgulvet, og glasset kan sprekke, og deltakerne faller da igjen fra en stor høyde og ned på bakken. Hvorfor inntreffer døden når man faller fra en slik høyde? Det har man faktisk en del data på, fordi det skjer jo stadig ulykker, at folk for eksempel, at bygningsarbeidere faller fra bygninger som de holder på å jobbe på, eller at folk faller ned en fjellskråning, eller at noen begår et selvmord ved å hoppe ned fra en bygning. Så hva som er dødsårsaken avhenger av litt forskjellige ting. Det kommer an på selvfølgelig hvilken høyde du hopper fra eller faller fra. Det kommer også an på hva underlaget er. Er det betong, er det gress, er det sand, er det vann? Og så avhenger det selvfølgelig også av måten kroppen treffer bakken på. Men uansett, hvis du faller fra en viss høyde, så er det lett å forstå at det er store knusningsskader som er problemet. Hvis man kommer frem til et sted hvor noen har falt fra en bygning eller hoppet fra en bygning, så vil det være ganske ofte groteske syn. Det kan være store sår, blødninger, huden kan ha sprukket opp. Selvfølgelig så blir det store bruddskader, slik at armer og ben kan være deformerte. Og når det gjelder dødsårsaken, så er det jo da for eksempel hvis man lander med hodet, eller det meste av fallet det tas imot av hodet, så vil jo skallen kunne knuse, og hjernen blir totalt skadet. Faller du for eksempel på nakken, så kan jo ryggmargen bli revet helt over, og det kan også gjøre at man dør. Og så kan man jo da få store bruddskader, for eksempel i hele ryggraden kan knuse. Man får store skader på de indre organer, for eksempel leveren kan sprekke, milten kan sprekke, lungene kan kollabere, hjertet kan sprekke faktisk også hvis man lander med stor kraft. Så det er da store skader på innvollsorganene som kan være dødsårsaken. Og så er det også slik at hvis man får brudd i store knokler, for eksempel lårbenet eller armen eller et eller annet sånt, og det ikke behandles på sykehus, så kan man faktisk også blø en del i slike bruddskader. Og det kan i også noen tilfeller medføre dødsfall litt senere i hvert fall. Men i all hovedsak så er det store knusningsskader på kroppen som er dødsårsak ved slike fall. I de to neste scenene så ser vi at det er to deltakere, den kvinnelige hovedpersonen og en av de mannlige hovedpersonene, som begge dør fordi de får en knivskade mot halsen her. Og hva er det som fører til døden der? Jo, det er jo slik at evolusjonen har prioritert hjernen, og det betyr at de blodårene som går opp til hjernen, de er ganske tjukke, de har stort kaliber, for det skal gå mye blod til hjernen. Hjernen trenger en del blod. Så disse blodårene som vi har på halsen, disse pulsårene, de er ganske tjukke, og de fører en del blod opp til hjernen. Og hvis man får da en stikkskade på en av disse blodårene, slik at blodåren blir kuttet helt av, eller får en stor skade i en sånn blodåre, så vil man ganske raskt miste mye blod.
og mister såpass mye blod at man ikke lenger klarer å leve. I tillegg så forstyrrer det selvfølgelig også blodforsyningen til hjernen hvis det ikke lenger går noe blod opp til hjernen, men bare ut. Men der har man jo da andre blodårer som fortsatt kan forsyne hjernen. Men hovedproblemet er nok at man mister såpass mye blod i løpet av kort tid at det ikke lenger er forenlig med liv. Og helt i da denne siste scenen så ser vi at denne gamle mannen ligger på dødsleie, og etter hvert så dør han. Hvorfor han dør, det er ikke lett å si, men det sies jo i serien at denne personen har en stor svulst i hjernen. Om det er sant eller ikke, det vet vi ikke, men vi får anta at det er sant. Hvordan dør man hvis man har en svulst i hjernen? Vel, det kan være et par ting. For det første så kan denne svulsten vokse seg såpass stor at den rett og slett gnager eller presser bort på hjernen, og at hjernen blir såpass skadet at det etter hvert ikke lenger er forenlig med liv. Men ofte så vil det skje at disse svulstene, de vil få en del hevelse og væske rundt seg, slik at det blir opphopning av væske i skallen som presser på hjernen. Det kan vi ofte behandle med medisiner, for eksempel steroider, som får ned disse hevelsene og gjør at hjernen får litt bedre plass. Men det fungerer inntil et visst nivå, og til slutt så kan dette trykket bli såpass høyt at hjernen rett og slett blir presset ned i skallebasis, som vi kaller det. Og da får man en skade på selve pustesenteret til sentralnervesystemet, og man klarer ikke lenger å puste, og puster man ikke så kan man selvfølgelig ikke leve. Så det er da dødsårsaken hvis man har en svulst i hjernen. Det var da min gjennomgang av de forskjellige dødsscenene i denne serien her. Hva denne serien egentlig handler om, og hva som er det egentlig budskapet, det er en helt annen sak, og det kommer jeg tilbake til i en video i morgen, så følg med på den. Så takk for at du så på, vi ses igjen en annen dag. Ha det bra.